Takk skal du ha, president. De forventningene som denne regjeringen skapte i forbindelse med NTP-rulleringen, ja, de var betydelige. Men dessverre, president, status er at regjeringen nå ligger 2,3 milliarder etter på bevilgningssiden. Man greier ikke å forbedre veistandarden. Man hevder riktignok at man stopper forfallet, og det står jo igjen å se. Ja, det råder også en svært uoversiktlig og usikker situasjon på jernbanen, og ikke minst gjelder dette selvsagt for brukerne. Men det mest bekymringsfulle er at regjeringen dessverre ikke fornyer samferdselspolitikken. Det er faktisk blottet for ideer og tiltak for hvordan vi kan modernisere. Vi i Høyre har faktisk større ambisjoner enn bare å stoppe forfallet. Vi vil satse på moderne transportløsninger. Vi vet at de store oppgavene må løses ved hjelp av nye og moderne verktøy. Men kjensgjerningen er der fortsatt. Store avstander og spredt bosetting gjør oss avhengig av gode transportløsninger. God mobilitet for person- og godstransport er selve nøkkelen til vekst i et samfunn. Særlig er en effektiv infrastruktur avgjørende for bedrifter som konkurrerer i et internasjonalt marked, og som derfor er særlig sårbare for konkurransevridende transportkostnader. Men også god fremkommelighet i byregionen er viktig for å sikre en effektiv hverdag og av hensyn til miljøet. Derfor har Høyre i vårt alternative statsbudsjett foreslått at veiinvesteringene må økes med hele 1 milliard i forhold til regjeringens forslag. Høyre har gått i kamp mot trafikkdøden. Kampen krever for eksempel en atskillig sterkere satsing på midtrekkverk enn det regjeringen legger opp til. Regjeringen bevilget for 2010 og for 2011 nok til 33 km midtrekkverk, og det er altså puslete når målet er 250 km for 4-årsperioden og 750 for 10-årsperioden. Med Høyres alternative budsjett så holder vi den målsettingen som vi var enige om i NTP, og antallet møteulykker på norske veier kunne reduseres betydelig, og antagelig mange liv blir spart. Særlig oppsiktsvekkende er at regjeringen ikke har prioritert et eneste midtdelerprosjekt på en av Norges farligste strekninger, nemlig E39 gjennom Rogaland og Hordaland, hvor det har vært svært mange ulykker med tragisk utgang senere år. Høyres veimilliard er derfor i vårt budsjettalternativ fordelt med 600 millioner kroner til trafikksikkerhetstiltak og midtdelere på riksveiene og 200 millioner kroner i en egen trafikksikkerhetspost for fylkesveiene. Vi har sett flere eksempler på at Statens vegvesen ikke har hatt planressurser for å møte de politiske målsettingene om en mer helhetlig og strekningsbaserte planer, og ikke minst å ivareta nye løsninger som OPS. Derfor foreslår Høyre 200 millioner kroner til forsert planlegging og prosjektering. Høyre mener det er helt nødvendig med en sterkere satsing på kollektivtrafikk i de store byene for å redusere bilbruk og øke kollektivandelen. Og vi synes det er bra at regjeringen viderefører den svært vellykkede belønningsordningen fra Bondevik II, men vi er kritiske til at regjeringen nå vil endre premissene i ordningen fra en effektfull stimuleringsordning for storbyregionene til nå å bli et virkemiddel for nærmest å tvinge byene til å innføre rushtidsavgift, og på den måten nærmest en straff for de som velger andre løsninger for å få ned bilbruken. For å bidra til ytterligere gode insentiver for reduksjon av biltrafikk i de store byene, så ønsker Høyre også at statsbudsjettet på sikt sikrer 3 milliarder i en egen budsjettpost til investering i separate kollektivtraseer og bybaner. Dette er viktig for å utvikle et bærekraftig transportnett i storbyene. I Høyre så tror vi på stimuleringsordninger. Derfor så foreslår vi å bevilge 100 millioner kroner til en ny belønningsordning, til såkalte intermodale eller smarte knutepunktstiltak for å stimulere til mer kollektivbruk. Og vi foreslår 50 millioner kroner til en ny belønningsordning for å fremme sykkeltiltak i byene. Det er også et stort vedlikeholdsetterslep på vei og bane, som gjør det helt nødvendig å ta i bruk nye og utradisjonelle virkemidler. Høyre mener derfor det er nødvendig å etablere et eget vedlikeholdsfond til samferdselsformål for å få tatt ned dette etterslepet. Vi foreslår derfor 50 milliarder kroner til dette fondet, og avkastningen skal komme i tillegg til ordinære bevilgninger. Dette ville for neste år gitt oss en avkastning på 2,5 milliard, hvorav 0,5 milliard til jernbanen.
I Høyre er vi opptatt av å finne nye løsninger. I mange land det er naturlig å sammenligne seg med, har vi gode eksempler som vi kan lære av. Og dersom regjeringen kunne friskmeldt seg litt fra sin private allergi, så hadde det vært mulig å få til veldig mye mer, og mye raskere, både innenfor vei og jernbane. Høyre ønsker i likhet med en rekke aktører i bransjen å bruke mer OPS-organisering i Norge, men dessverre så ønsker ikke regjeringen dette. Vi vil at det skal legges opp til å iverksette 5 OPS-prosjekter neste år. Erfaringene fra første OPS-prosjektene som er fullført så gode at modellen bør videreføres på 5 egnede strekninger. E39 sør for Bergen, E18 mot svenskegrensen, E6 gjennom Oppland og Sør-Trøndelag, E6 vest for Alta, riksvei 2 mot svenskegrensen, og vi vil også få vurdert OPS-løsning som hensiktsmessig på Eidangerparsellen, Meråkerbanen og også for Stad skipstunnel. Sammen med budsjettsaken ligger også saken om etablering av et vei- og veitrafikktilsyn. Her er nok en sak hvor regjeringen motsetter seg et regjeringsoppnevnt utvalg. Nær sagt alle organisasjoner har også uttalt det samme, og oss fra opposisjonen sitt velmente forslag. Igjen et eksempel på at det står helt stille på reformfronten hos denne regjeringen. Man velger altså å følge mindretallet fra NOU-forslaget, som altså bestod av veidirektørens nettkommanderende og direktøren i TØI, som jo har nær tilknytning både til Veidirektoratet og Samferdselsdepartementet, som altså utgjør et mindretall som ville legge veitilsynet til Veidirektoratet. Er dette troverdig, president? Det kan vel neppe sies å være det. Så denne oppsiktsvekkende påstanden i statsbudsjettet om at et tilsyn organisert innenfor Veidirektoratet bare vil koste 5–10 millioner kroner, mens et uavhengig veitilsyn vil koste 50–100 millioner kroner, altså 10 ganger mer. Er dette en troverdig fremstilling, president? Nei, her er det nok helt andre relasjoner enn økonomi som er i sving. Oppgavene vil jo være de samme. Når det gjelder omtale av jernbane, luftfart, kyst og IKT, så viser jeg til mine medrepresentanter i Høyres fraksjon. Jeg vil imidlertid ta opp et par forhold. Det første gjelder utredning av høyhastighetsjernbane i Norge. Dette er et initiativ og et arbeid som er initiert av et bredt flertall i Stortinget, og da er det særlig viktig at nettopp Stortingets vedtak og bestilling følges opp og ikke endres på veien gjennom departement via Jernbaneverket og til prosjektledelsen. Jeg er kjent med at departementet har utarbeidet et meget omfattende mandat for arbeidet, og at prosjektgruppen styres fra Jernbaneverket, og at denne selvfølgelig legger premisser for anbudsdokumentene. Men det er statsråden og departementet som er ansvarlig overfor Stortinget, og jeg forventer at Stortingets intensjon følges opp i arbeidet. Det har i den senere tid vært reist kritikk både mot Jernbaneverket og prosjektledelsen. Jeg skal ikke kommentere den, men begrenser meg til å presisere nok en gang at et så stort prosjekt med såpass tydelig og bredt politisk mandat krever at man følger Stortingets vedtak til punkt og prikke. Avslutningsvis, president, så vil jeg ta opp en helt annen sak som ligger under en helt annen statsråd, nemlig fiskeri- og kystministeren. I Høyre er vi nemlig svært skuffet over at regjeringen nok en gang bryter sine løfter i forhold til hevingen av U-864, krigsvraket med 67 tonn kvikksølv som ligger utenfor Fedje. Senest i juni uttalte statsråden fra denne talerstol og mange av hennes medrepresentanter i denne sal at man skulle komme tilbake med en status og en fremdrift for hevingsarbeidet i statsbudsjettet for 2011. Ja, man forutsatte at dette skulle skje, hvis man går inn og leser både merknader og talene fra denne talerstol. I statsbudsjettet, president, så står det følgende, og det er veldig lite, så det kan jeg referere. Bevilgningen til håndteringen av U-864 reduseres fra 630 til 50 millioner kroner for å dekke kostnader knyttet til videre utredninger. Med andre ord ingenting. Og bestillingen fra regjeringspartiene viste seg altså å være null verdt. Verre er det at befolkningen på kysten fortsatt må leve i usikkerhet i en sak hvor regjeringen ikke følger opp det de lover. Men president, regjeringspartiene kan rette opp dette inntrykket her i dag og stemme for opposisjonens forslag om å få en snarlig tidsplan.
Hvis de ikke gjør det, så kan det bare tolkes dit hen at saken havnet i møllposen. Jeg tar opp de forslag som Høyre har fremmet og eventuelt med på. Da har representanten tatt opp de forslagene han selv omtalte. Det blir adgang til replikkordskifte, begrenset til inntil 3 replikker. Det første replikant representanten Tone Merete Sønsterud. Deretter representanten Hallgeir H. Langeland. Sønsterud, vær så god. OPS-finansiering Høyres mantra i forbindelse med utbyggingen av samferdselsprosjekter. Denne finansieringsformen innebærer lånefinansierte utgifter i tillegg til de ordinære bevilgningene på statsbudsjettet. Tilbakebetalingen av disse lånene må dekkes av framtidige bevilgninger. I neste års budsjett må det bevilges hele 443 millioner kroner til dette. Lista over antall OPS-prosjekter omtalt i innstillingen som Høyre vil sette i verk lang, samtidig som jeg vil tro at Høyre fortsatt opptatt av å føre en ansvarlig politikk innenfor handlingsregelen. I denne forbindelsen så det interessant å vite om Høyre vet hvor store beløp eller hvor stor andel av budsjettene som bindes opp i fremtiden, for eksempel i 2024, i forhold til de 22 prosjektene de nærmeste årene vil finansiere på denne måten. Veldig glad for det spørsmålet. For dette en sak som vi brenner for, som representanten sa. Og det helt riktig det. OPS-prosjektene vil binde opp midler på statsbudsjettet fremover. Og en av grunnene til at vi velger denne løsningen nettopp fordi at vi ønsker å få en sterkere satsing på vei fremover. Og dette vil binde opp statsbudsjettet på vei. Det slik at statsbudsjettets andel til vei har gått kraftig ned de senere årene, og nå ned på 2%. Og vi nødt til å finne verktøy som gjør at vi kan få snudd denne trenden. Og det gjør vi blant annet med OPS. Og så det ikke noe selvsyn at vi finansierer offentlige investeringer med lån. Det gjør fylkeskommunene, det gjør kommunene, og det gjør offentlige selskaper over hele fjæra. Så at vi kan gjøre det i større grad også på vei, ja, det tror jeg bare en konsekvens av den politikken vi nå har sett. Da neste replikant, representanten Hallgeir H. Langeland, deretter representanten Janne Skjelmo Nordås. Langeland, vær så god. Denne regjeringen står stille, sier Halleraker, og kommer med ulike ideologiske grep for å løse det. Det ene grepet kan høres ut som, det flere grep, men det høres liksom ut som det som viktig for Høyre, det konkurranseutsetting, konkurranseutsetting, konkurranseutsetting. Og da blir mitt spørsmål til Halleraker, I 2003 så satt Halleraker i regjering. Da konkurranseutsatte han blant annet vedlikehold og drift av vedlikehold av veier. Et par år etterpå så skrytte de fra Bondevik II og Høyre at nå hadde en spart 0,5 milliard kroner på dette. Nå sitter jeg som medlem i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Den komiteen veldig bekymret på prisutviklingen forbi drift og veivedlikehold, fordi at den har hatt en prisøkning på fra 80 til 100% med det grepet som Høyre gjorde. Høyre også bekymret for dette, eller det fortsatt bare konkurranseutsetting som gjelder? Dette spørsmålet gir meg anledning til å skryte av regjeringen. Det skal være den eneste gangen i dag. Og det at de virkelig har gått inn i denne saken med konkurranseutsettingen av utbyggingsdelen av Statens vegvesen, og gitt svar på at den anbefaler de skal være slik den nemlig organisert gjennom Mesta. Så dette tallet på 580 millioner, det et tall som vi fant i en tale som tidligere samferdselsminister holdt for LO Stat. Og det regner vi med da korrekt. Så det helt riktig at jeg tror faktisk at vi får mer igjen for pengene, vi får mer effektive løsninger. Samfunnet totalt sett tjener på at vi har konkurranse, og vi får raskere løsninger. Derfor vi for det. Det ikke noe ideologisk mantra for oss, det rett og slett et effektiviseringsgrep.
Og da neste og siste replikant, representanten Janne Skjelmo Nordås. Nordås, vær så god. President. Jeg vil litt tilbake til OPS-finansiering, og jeg registrerer jo at Høyre henter mye av sin inspirasjon fra søsterpartiet sitt Moderaterna i Sverige, når det gjelder blant annet OPS. Det er helt klart at det svenske og det norske Høyre har to vidt forskjellige syn. Det norske Høyre vil jo helt klart ta i bruk OPS i stor skala. Finansminister Anders Borg har karakterisert OPS på en måte som får meg til å si at han sier ganske klart at lån penger til vesentlig dyre renter som får kostnaden til å øke på infrastruktur, mener han er lite klokt. Han karakteriserer det som vansinne og tror at det ikke er lurt med manipulering av budsjett. Hva er det som gjør at Høyre i Norge mener at det er en klok løsning, og tar eventuelt Borg feil? Halleraker. En av de tingene som Senterpartiet har måttet spise i seg i denne regjeringen, er jo nettopp den støtten som de ga til OPS-finansiering tidligere, og som vi også aner konturene av når Kleppa får uttale seg uavhengig av Johnsen. Når det gjelder Anders Borg og svensk politikk, så skal jeg vokte meg vel for å forsvare den i et replikkordskifte i det norske storting. Men jeg vil minne representanten om at OPS ikke bare handler om finansiering. Det handler også i høyeste grad om organisering og avdekking av risiko. Det handler om ansvar for å løse oppgaven i et langt og bredt perspektiv. Altså mange elementer som gir synergieffekter, som da er påvist i rapporten fra TØI, og som har gjort at både Statens vegvesen og Jernbaneverket og mange andre vil ha mer OPS, bare ikke denne regjeringen.